Ég heitir Jasmín. Ég komir frá Bosni. Ég gift. Ég har ein dóttir. Ég vil gjarne fortelle en historie frá hjemlandet mitt. Det var en sorglig historie for meg. Barndommen min var vanskelig, fordi foreldrene mine ikke så rike, og de kunne ikke kjøpe alt som jeg lyste på. Men likevel, jeg var fornøyd. Jeg hadde forskjellige husdyr, for eksempel kanin, katt, og så hund, og så due. Men når sola skiner, når er fin varm ute, lekte jeg med dem i hagen. Jeg hadde fin hage foran huset mitt. I Bosnia mennesker planter i hagen druetrær, fordi sola skiner mye. Mennesker liker å sitte under druetrær, fordi det er fin skygge der. I september, når er druetrær med moden, det er veldig søtt å spise, men mennesker pleier å lage vin. Jeg lekte veldig ofte med under druetrær, fordi jeg liker den sted. Fra 1992 til 1995 år i Bosnia var krig. Jeg og familien min må flytte hjemmefra. Etter 10 år senere kommer jeg tilbake første gang etter krigen, men hele huset og hagen er ødelagt. Plutselig så jeg druetrær på en sted i hagen, lever. Jeg tenker, bare druetrær overlevde hele krig. Men jeg veldig glad for det. Da var vi på ferie i Bosnia, lekte datra mi med en hund under druetrær. Fordi hun liker også det sted, også hun liker veldig en hund som heter Rocky. Det er veldig, veldig spesial for meg, fordi så jeg liker det sted, også datteren liker etter 9 år. Ja.